øy har blitt oppdaget, midt i Atlanterhavet. Øyen har fått navnet Antilantis, og elevene er oppnevnt til regjering for det nye samfunnet, og skal styre det i 10 simulerte år. Utfordringen til elevene er å dekke det økende energibehovet, og samtidig håndtere miljøkonsekvensene. Elevene kan benytte både forskjellige strategier og ulike teknologier gjennom spillet. Disse elevene utforsker geoengineering. Dette er teknologier som kan settes i gang for å motvirke klimaendringer. Tilgang på teknologi i spillet er avhengig av oppgaver som løses i utstillingen. Vi må låse opp dekk og dype. Ja. Her er det vi skal ta bilde av. Horisontal brennende is. Yes! Den tette integrasjonen mellom utstillingen og spillet oppfordrer elevene til å ta reflekterte avgjørelser. Elevene har hele tiden tilgang til oppdatert statistikk. Disse grafene viser CO2-utslipp, energidekningsgrad, økonomi med mer. Alt i sanntid. Disse opplysningene gir elevene et godt beslutningsgrunnlag for videre handling, akkurat som i den virkelige verden. Etter spillet får hver deltaker tilsendt en rapport som viser gruppens resultater. I tillegg tegnes en graf som simulerer klimautviklingen fremover, basert på elevenes avgjørelser. Forskjellene mellom rapportene danner et solid grunnlag for en reflektert diskusjon i klassen rundt utfordringene energi og klima. Antilantis tydeliggjør problemstillingene og gjør dette i utgangspunktet kompliserte temaer håndgripelig for elevene.